Ich hört um it smart CO2-Reduktionslösung. Nein, det Rat nimmt Monique. Kommune skebroge in levende Ulmamut. Sam kan trampe på kommunell areale og forhindre CO2-utslipp fra jord. Spørsmål hva nå DNA-forsker kan gjemoppleve mammuter, og kommune kan låne dem til å utføre dette oppgavet. Joke? Nei. Jeg snakker om artiklen fra New York Times fra september 21. Det var intervju med amerikanske firma Colossal, som fikk 15 millioner dollar til gjenopplevelse av ulmammut. I alternativet har vi kun reelle, brugbar og økologiske løsning. Kommunell vel initiativ Irene Bjørnø fra Høje Tastrup.